Dette er Ford Transit Connect. Det var vår mest selgende modell i fjor. Det er det veldig gode grunner til, for at her har du en perfekt bil for eksempel en elektriker, rørlegger, ja, vaktmester, noen som trenger å komme seg litt rundt, inn og ut av parkeringshuset, litt sånn. Og så har du kjempegod plass her fremme. Er du litt lang i beina, så kommer du til å trives her. I tillegg så har du ting sånn som Quake Grip Control, som gir deg rett og slett, ja, jeg vil si egentlig like god fremkommelighet som du har med firehjulet. Du har også et stort varerom her. Der har du plass til det aller, aller meste du trenger å ha med deg. Så dette er en kjempebra bil. Den er veldig drivstofføkonomisk, og den er i tillegg også veldig økonomisk ellers også. Så gjerne kom innom til oss i Mjøles bil, så skal du få prøvekjøre denne karen her, og så skal du få deg tilbud.